Da er det dag 3, kaldløpsskyting. Startet igjen med trener innlag, 1018 meter, det ca. 3 meter vind ifra klokka 3. Trykket 1013 HPA, temperaturen 4 grader. Så får vi se. Den satt der som han skulle, så den vi fornøyd med. Da blir det 3-3-8 om et lite øyeblikk. Det begynner å snø her og nå. Ok, da det samme skudd. 3-3-8 la for mange. Gikk litt høyt, men vindmessig var det helt greit. Vinden veldig av på, så det ble litt venting før vi kunne trekke av, men ja. Hvor fikk høyt det høy ES, tippet jeg. Det ikke konkurransearmålen min, så. Ok, da prøver vi sikkert igjen en annen dag. I morgen er det skytstemme, så da blir det ikke noe. Nei, det på søndag.